Halla folkens, Simen Elepondern her, og velkommen tilbake til en ny video på kanalen. Nå jeg ganske sliten, det har vært en lang dag i Oslo. Det kommer forresten en vlogg av Oslo-turen også. Så neste video som kommer etter den her, det Oslo-vlogg. Hvis dere har lyst til å se hele dagen min i Oslo. Uansett, i dag så det faktisk en unboxingsvideo av en ny klokke jeg har kjøpt. Og først og fremst så vil jeg si tusen takk til alle som støtter kanalen min. Både ser på videoene mine på YouTube og støtter meg på Twitch og sånne ting. Det setter jeg veldig stor pris på. Som mange av dere vet så jeg veldig klokkeinteressert. Veldig interessert i klokker. Så jeg kjøpte meg en ny klokke i dag. Og det her hadde jo ikke vært mulig uten støtten fra dere, så det jeg veldig takknemlig for. Og det sikkert mange som synes det rart at jeg bruker så mange penger på en klokke, og det forstår jeg veldig godt. Jeg har ikke veldig mye penger, jeg ikke kjemperik i det hele tatt, men klokker noe jeg veldig interessert i. Og så det sånn at klokker holder seg veldig godt i verdi, ofte øker de i verdi også. Så det også litt av grunnen bak kjøpet mitt. Når det sagt folkens, la oss begynne unboxinga. Som dere ser her, så det står urmaker Bjerke på påsen. Vi kan jo legge frem det vi fikk av dem. Fikk med noen lakkeris her. Lakkeris som det står urmaker Bjerke på. Det står Bjerke 100. De har faktisk 100-årsjubileum i år. Urmaker Bjerke. I 2023. Fikk med en liten sjokolade. Og så fikk jeg med her inne her. Så det altså heftet med kundefordeler. Og så det en sånn pusseklut som ligger inne i en sånn bjerkeboks. Så fikk jeg også med tilstandsrapport. Fordi det som greia her, folkens. Jeg må si det også da, sånn at folk ikke tror klokka veldig mye dyrere enn den her. Dette ikke en ny klokke. Den klokka her faktisk 34 år gammel. Sånn at den godt brukt, den fra 1989. Så dette en gammel klokke altså, bare så det jeg nevnte. Det ikke ny pris jeg har betalt for den klokka her. Her tilstandsrapporten, der står serienummeret på klokka foran, så det ønsker jeg ikke å vise. Men her altså en rapport som Bjerke har utfylt med tilstand og sånt på klokka, som genialt å ha hvis jeg eventuelt skal selge den videre en annen gang, eller sånne ting. Så fikk jeg også med en bag som det står Rolex på. Det ikke verdens beste lyssetting her nå, men det står Rolex på en grønn bag. Dette her altså en bag du kan ha klokka di hvis du for eksempel på reise. Da har du kanskje ikke noe overraskelse hvilke merke jeg har kjøpt. Jeg må også nevne folkens at jeg har den andre enda. Den andre Rolexen jeg har kommer til å ha livet ut. Det sa jeg når jeg kjøpte den for 5 år siden, og det står jeg for. Så den har jeg. Den kommer jeg til å bruke i rotasjon med den klokka her. Bare sånn at dere klar over det. Den kommer jeg til å ha med meg i grava. Om jeg kommer til å ha med den her i grava, den her kan det fort hende jeg selger etter hvert, eller hva jeg gjør. Jeg skal i hvert fall ta godt vare på. Her kommer unboxinga til selve klokka, folkens. For meg så det her julaften. Jeg skjønner at mange synes det her rart. Men dere som ser på videoen og klokkeinteresserte, dere skjønner nok den gleden jeg har nå. Sånn, der det ikke litt nærmere. Da får vi åpne opp her, folkens. Det klare? Der den faen meg. Det rett og slett en Rolex Day-Date. 18 karat gull. Vi skal se litt nærmere på den, og jeg skal gå dypere i detalj på den. Der klokka på armen. Jeg skal forklare litt nå, folkens, hvorfor jeg valgte en Rolex Day-Date. Jeg skal gi dere noen litt sånn close-up shots av klokka også, så dere får sett ordentlig på den. Jeg valgte Rolex Day-Date fordi at for min del så mener jeg at det Rolex nummer 1. Det liksom the holy grail, da, for å si det på den måten. Og kanskje den mest ikoniske Rolexen også, sammen da med Submarineren. Jeg har jo da en i stål før, så jeg har alltid hatt veldig lyst på en i gull. Og når du kjøper vintage, så får du jo en veldig mye billigere pris. Men den modellen her altså da helt restaurert av urmaker Bjerke. Så det vil si at de har nylig gjort service på klokka. De har byttet skive på den.
Og ja, gullet på han ser veldig pent ut, veldig lite riper og sånt på han. Han veldig pent brukt før jeg tog over den. Så jeg veldig fornøyd med kjøpet på den her. Du ser også det litt sånn patina som det heter, på dag og dato. Den heter jo Daydate fordi du kan stille både dag og dato. Nå kommer det litt sånn klokkemelding her, så for dere som synes det kjedelig så beklager jeg det, men dette her jo en klokkevideo. 18238 referansenummeret. Den ble lansert i 1988, og det var den første Rolex Daydaten som kom med mulighet for en quickset, altså en dobbelt quickset. På dag og dato, så du kunne stille dag og dato raskt og enkelt. Før det så måtte du vri rundt for å stille dag og dato, vri runde på runde på runde for å få det riktig. Så det en litt spesiell klokke i den anledningen også. Det et 3155 urverk i den her, som har den funksjonen. Og jeg valgte å gå for det når Bjerka hadde en fin en ute. Og Daydaten jo veldig ikonisk, både film og tv-serier. Tony Soprano fra serien Sopranos brukte den i hver eneste episode der. Så det litt sånn mafia-klokka også, egentlig dette her. Det også veldig mange presidenter som har brukt den klokka her. Så lenka her, gulllenka, har fått navnet president, altså presidentlenke, kaller de den. Grunnen til det for at det veldig lett gjenkjennbar lenke, og det mange presidenter som har blitt sett bruke den, blant annet John F. Kennedy. Det noen presidenter som også har brukt en Rolex Daydate, som jeg kanskje ikke like fan av, men sånn nå det. Jeg vil også si at jeg lover at nå blir ikke kjøp av flere Rolexer i det hele tatt. Hvis jeg noen gang skal kjøpe en ny klokke, så går det på bekostning av den her. Den andre klokka jeg har, Explorer 2 i stål, den skal jeg ha livet ut. Den kjøpte en ny av urmaker, den startet jeg historien min med, og den skal jeg avslutte historien min med. Den altså noen som kommer til å arve etter meg den dagen jeg borte. Den her kan jeg nok selge videre etter hvert. Vi får se hva som skjer. Det vanskelig å spå fremtiden. Jeg vil også nevne det at servicen på Bjerke var helt fantastisk. Jeg må gi en liten shoutout. Nå vet jeg ikke hva han heter, det det som problemet, men en av de som jobber på Bjerke, han kommer faktisk i den Oslo-vloggen jeg pratet på i sted. Så filmer jeg faktisk litt inn på Bjerke der. Og da det han jeg filmer med, han kjente meg igjen fra YouTube. Han hadde abonnert på meg på YouTube i mange år, så det var litt moro at en av dem som jobber på Bjerke ser på kanalen min. Veldig kult. Så han ser dere i neste video som kommer. Servicen var helt upåklagelig. Jeg vet noen har hatt noen dårlige opplevelser med Bjerke. Jeg synes det var kjempegod service. Ikke noe problem. Det tror jeg var all info angående klokka. Har dere noen spørsmål, kom med under i kommentarfeltet. Jeg vet at ofte så tar klokkepraten litt av på streamene mine, men sånn det når du har en interesse. Så kommer folk i chatten og stiller mange spørsmål om det og sånt. Men hvis dere har noen spørsmål, still dem under her. Så kan vi holde klokkepraten i kommentarfeltet her, hvis dere har noe dere lurer på angående modellen og klokka. Så vil jeg nok en gang si tusen takk for at dere har gitt meg muligheten. Jeg satt jævlig stor pris på alle enn hver av dere, og jeg kjøper ikke Rolex for å flekse, jeg kjøper det for jeg genuint klokkeinteressert. Veldig mange som kjøper Rolex er jo mange millionærer, det absolutt ikke jeg, men jeg velger å bruke de penger jeg har på klokke, fordi det holder seg verdig, og øker gjerne i verdi også, og for meg gir det veldig mye klokkeglede. Så jeg vil nok en gang si tusen takk, folkens. Og tusen takk for at dere så på videoen. Legg gjerne igjen en like hvis dere likte den. Vi darnas!